Vi har altså begynt på eksempel 23, som tar for seg PMP-modeller, altså medianproblem, som det er kalt da. P står da for, lille p her, står for antall fasiliteter som skal opprettes, og det er et gitt tall. Vi har bestemt oss på forhånd hvor mange det skal være. En viktig forutsetning er at det er gratis, det koster ingenting å opprette disse fasilitetene her. Og de har ubegrenset kapasitet. Og det siste punktet her, det har en viktig konsekvens som vi skal benytte senere i modelleringen vår. Vil en kunde få levert varer fra to forskjellige lager, hvis vi for eksempel nå skal opprette to lager her? Nei, vi vil alltid ønske å levere fra den billigste, sant? Og det betyr at vi vil aldri dele opp leveransene her. En kunde får alltid levert alt fra én leverandør. Det vi kaller for single assignment her. Det at det er ubegrenset kapasitet her, det betyr at en kunde får tildelt ett lager, for å si det sånn. Det vil aldri være lønnsomt å levere fra flere lager, fordi at det nærmeste lageret har jo alltid nok kapasitet. Så det betyr at det er kun én leverandør som betjener en kunde her når vi har ubegrenset kapasitet. Og den egenskapen skal vi nå benytte oss av da. Det vi så på i forrige time var når P var lik 1. Og da var det veldig enkelt, da bare beregnet vi summen, og så minimerte vi summen her. Beregnet summen hvis alt ble levert fra node 1, hvis alt ble levert fra node 2 og så videre. Og totalkostnaden ble altså minst hvis da lagret ble lokalisert i node 4. Men hvis det er mer enn én fasilitet som skal opprettes, da er vi nødt til å løse dette som et LP-problem. Og det er det vi skal ta for oss. Vi skal se nå hvis P er større enn 1. Skal vi ta for oss det tilfellet her. Når P var like 1, så kunne vi løse det her. Men hvis P er større enn 1, da er vi altså nødt til å løse dette som et LP-problem. Løses ved hjelp av linjær programmering. Og da må vi formulere modellen vår, selvsagt. Og vi skal benytte oss av de symbolene vi nå begynner å bli godt kjent med. N, som er lille n, som er antall noder, store n, som er mengden av noder. CFT, det er nå den korteste avstanden fra node FT til, altså denne avstandsmatrisen vår. Vi har brukt jo lille AFT for den i sted, så nå har vi i dette nye eksempelet vårt her byttet om symbolene. Dette var det vi kalte for AFT før, nå har vi kalt det for CFT. Korteste avstand fra node FT til, det er altså avstanden i den komplette avstandstabellen vår. DT er behovet i node T. Store CFT, det er nå kostnaden ved å dekke totalt behov i node T fra node F. Og den store CFT, kostnaden ved å dekke totalbehovet, altså lik avstanden vår, korteste avstand, ganger med behovet i node T. Så, og da har vi tatt utgangspunkt i den single assignment property. At hvis vi nå leverer til en node T her, så leverer vi alt sammen. Vi leverer hele behovet her. Og derfor så kan vi beregne totalkostnaden med en gang. Så dette her har vi altså gjort fordi vi nå har konkludert med at på grunn av ubegrenset kapasitet så vil all leveransen skje fra én kunde. Så hvis leveransen skjer fra node F, så vil altså dette her være avstanden fra F til T, og mengden vil være DT. Og lille p var altså antall fasiliteter som skal opprettes. Beslutningsvariablene, store UF, det angir om en fasilitet opprettes i node F. Den er 1 hvis det blir opprettet en fasilitet, og 0 ellers. Samme
U som vi har brukt tidligere. Tidligere så brukte vi XFT for å angi om en kunde ble betjent fra en fasilitet og så videre. Men nå skal vi bruke variabelen VFT. Så skal vi vente med å bruke XFT når vi skal bruke X for mengde. Så nå bruker vi VFT for å angi om fasiliteten i node F betjener kunde T, eller om kunden i node T blir betjent av fasiliteten i node F. Det blir akkurat det samme da. Og det er en sånn binær variabel. Enten så blir betjener node F kunde T, eller så betjener den ikke kunde T. Og igjen, det er på grunn av det her. Vi vet at enten så får den alt fra den fra det lagret, eller så får den ingenting. Så vi bruker altså en binær variabel her. Så skal vi nå vente litt med å bruke mengde. Vi skal bare bruke seg to første her. Binær variabelen UF for lokalisering og VFT for å angi om et lager betjener en kunde eller ei. Så det er da utgangspunktet vårt. Og målfunksjonen. Hvis lagret i node F betjener node T, så vet vi at den leverer alt sammen, og da kan vi bruke en vekta kostnaden. Dette er totalkostnaden vi leverer hele behovet fra node F til node T. Da dekker vi alt behovet i node T og får den kostnaden her. Men den kostnaden oppstår jo først hvis den variabelen her er lik 1. Så den kostnaden her blir nullet ut hvis node F ikke betjener node T. Så her har vi altså en rask måte å beregne totalkostnaden på. Her er det avstand gange mengde allerede beregnet som en enhet, for at vi har brukt single assignment properties her. Og dermed så kan vi skrive kostnadsfunksjonen på den måten der altså. Vi har brukt VFT i stedet for mengden her som variabel. Men da har vi brukt totalkostnaden, altså vekta kostnad. Så den formuleringen her, jeg kan nesten liste opp den her. Her har vi brukt, nå skal vi bruke altså en komplette avstandsmatrisa. Og vi har uten mengde, vi har bare brukt en sånn binær variabel for å angi at kunden blir betjent. Og da, når vi ikke bruker mengde, så må vi bruke vekta avstand. Så i den formuleringen her så bruker vi altså ikke mengden, men da må kostnaden være den vekta avstanden. Da har vi multiplisert den her med total etterspørsel. Så i den vekta avstanden så har vi altså tatt mengden gange med total etterspørsel. Ja, vi kan notere den altså at her har du bare skrevet at vekta avstand, det var den store CFT, det var den lille CFT gange med DT. Det var den vekta avstanden her. Så da har vi altså ikke brukt mengden, vi har brukt den binær variabelen, men i stedet for at vi ikke har brukt mengden, så har vi da inkludert total etterspørselen, som jo egentlig blir mengden. Så det er da målfunksjonen vår, vi skal minimere den totalkostnaden der. Og den neste restriksjonen er jo da et krav om at vi skal ha sånn single assignment, altså at det bare skal være én leverandør. For nå ser vi at antall leverandører, altså fra alle noder til en node T her, det skal være like igjen. Så sum leverandører til en node T
Det skal være like en, altså at det bare skal være en leverandør. Så dette her er nå kravet om at vi faktisk skal ha sånn single assignment property. Og hvis alt blir levert, så må vi jo nødvendigvis levere den mengden her. Så den restriksjonen der sørger for at det nå blir korrekt å bruke den betingelsen her. For at denne, det kravet der impliserer at mengden er nødt til å være DT, og det har vi allerede tatt hensyn til. Så er det jo da krav om at vi selvsagt kan ikke betjene en node uten at det oppretter en fasilitet i noden. Så den binærvariabelen som angir at en node F betjener node T, den må være mindre lik UF. For hvis den binærvariabelen UF er lik 0, altså at det ikke oppretter en fasilitet i noden, så kan vi selvsagt heller ikke ha en binærvariabel her som sier at node F betjener node T. Og dette her må selvsagt gjelde for alle F og alle T. Det vil si altså for alle 8 ganger 8 elementene i den avstandsmatrisen vår. Alle større, dette her blir jo en matrise med 8 ganger 8 element i vårt tilfelle. Og alle disse her må være mindre like disse 8 ulike her. Så vi får 8 ganger 8, altså 64 sånne restriksjoner. Det kan vi forenkle. Her har de skrevet en alternativ variant av 23.3. 23.5, der har jeg sagt at summen av kunder som blir betjent fra node F, hvis vi summerer alle til noden her fra node F, så må det være mindre lik lille n ganger UF, og lille n er jo da antall kunder, for å si det sånn. Antall noder i nettverket vårt, i vårt tilfelle så var det 8 noder. Og hvis den, det oppretter en fasilitet der, så kan han selvsagt betjene alle sammen. Altså ubegrenset kapasitet på en måte. Han kan betjene absolutt alt. Men hvis binærvariabelen er null, at det ikke oppretter en fasilitet der, da kan jo ingen av disse variablene her være annet enn null, for at summen må jo være null. Og dette her blir bare 8 restriksjoner. For nå skal vi gjøre dette her for alle 8 nodene. Så vi beregner en sum for alle 8 nodene, og den summen skal være mindre lik det leddet der. Så vi får altså 8 restriksjoner i stedet for den varianten her som egentlig har 8 ganger 8. Jeg skal vise det i regnearket etterpå. Og til slutt da, som vi hadde i sted, at vi skal altså opprette P antall fasiliteter. Så i vårt tilfelle så skal det altså opprettes noe 2 lager. Her er da den første varianten der jeg har sagt at der vi får altså 8 ganger 8 sånne restriksjoner her. Når vi nå skal opprette 2 lager, så har jeg denne binærvariabelen om det skal opprettes et lager eller ei. Summert den, og det skal altså være lik lille p som var lik 2. Og så skal hver kunde betjenes fra ett lager, så her er da sum antall lager som betjener en kunde, og den summen skal være lik 1. Det var den single assignment properties, det var den andre restriksjonen vår. Det var disse her. Dette blir da den restriksjonen om at alle kunder skal bli betjent fra nøyaktig ett lager, single assignment properties, altså på grunn av at hvert lager har ubegrenset kapasitet, så vil det billigste lagret dekker kunden vår, og det kravet er den lista her. Det blir den restriksjonen. Her har vi da betingelse om at vi skal ha 2 fasiliteter. Og så var det da at vi ikke kan betjene en kunde med mindre det oppretter en fasilitet i noden. Og for node 1, her har vi da disse her 80 binærvariablene som indikerer om node 1 betjener kunde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Han kan betjene alle 8 hvis han vil. Men ingen av dem kan være større eller lik den binærvariabelen U1 da, i dette tilfellet. Så her får vi 8 sånne restriksjoner. Samme for lager 2. V21, V22, V23 og så videre. Altså antall, eller en fasilitet i node 2 her kan betjene node 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eller 8. Bare hvis den binærvariabelen er større eller ikke.
Så nå har vi brukt den varianten her, og det betyr altså at hver og en av disse cellene her, hver og en av disse cellene må være større lik den, hver og en av disse cellene må være større lik den unen her, og så videre. Og da får vi altså 80 ganger 8, 64 sånne restriksjoner her. Så dette er da en litt tungvint måte å gjøre det på. En litt raskere måte er å bruke den andre varianten av den restriksjonen her, der vi sier at summen av noder som blir betjent fra en fasilitet må være mindre eller lik n ganger den binære variabelen her. Så da har jeg beregnet på en måte kapasiteten her. Da var det n som var 8 ganger med den binære variabelen. Og hvis binære variabelen er 0, så blir jo kapasiteten 0. Og hvis bare binære variabelen er lik 1, så får da den noden en kapasitet til å betjene alle 8 kundene, om nødvendig. Så det blir da venstre sida på den restriksjonen. Og høyre sida er nå summen av disse her. Nå summerer vi alle nodene som blir betjent fra fasiliteten i node 1, tilsvarende summen fra node 2, og så videre. Og da ender vi opp med bare 8 sånne restriksjoner, og det kan vi jo liste opp som en linje her. Her har vi listet opp alle disse 8 betingelsene om at sum noder som blir betjent fra en fasilitet må være mindre lik kapasiteten. Og hvis det ikke oppretter en fasilitet, så er jo kapasiteten 0. Så disse 8 restriksjonene der er listet opp her. Så da får vi altså kun 8 i stedet for 8 ganger 8 restriksjoner. Så den varianten der er da mye mer effektiv i et regneark, for å si det sånn, eller i en hvilken som helst sammenheng egentlig, for vi får 8 restriksjoner i stedet for 64. Ellers er jo da den single assignment properties at hver kunde skal bli betjent fra kun ett lager. Den summen her, hvor antall lager som betjener en kunde, er da beregnet her, og den skulle altså være like igjen. Og til slutt da, at vi skulle ha opprettet nøyaktig to fasiliteter, så sum fasiliteter her skal være like to, eller to lager. Så det var da den LP-modellen der. Det var den når vi brukte mengde. Så kan vi bruke mengde i stedet for. Da bruker vi mengden her som beslutningsvariabel i stedet for den binære variabelen VFT. Men det betyr i så fall at vi nå ikke kan bruke den vekta kostnaden her, men vi må bruke korteste avstand. Da får vi altså CFT ganger med XFT her. Da bruker vi ikke store CFT for å si det sånn. Her er det store CFT, her er den lille. Husk på at dette er den lille C-en da. Her er den store CFT, og her er den lille CFT. Og den ganger vi med mengden. I stedet for behovet her, så ganger vi altså med mengden. Så vi kan altså formulere dette problemet her, også med å bruke mengdene. Men da må vi ikke bruke den kostnaden, da må vi bruke den kostnaden her. Og så multipliserer vi ikke med binærvariabelen V, men vi multipliserer den med mengdevariabelen XFT da. Ellers så er problemet ganske likt. I stedet for den single assignment properties, altså at vi da skal levere alt sammen fra en leverandør, så sier vi at nå skal totalmengden som leveres dekke behovet. Så nå sørger vi for at XT her blir minst lik det behovet der. Så den restriksjonen der sørger nå for at XT her blir minst lik behovet. Og dermed så vil vi selvsagt som konsekvens få en samme totalkostnad. Så det er da forskjellen i disse to formuleringene her. Når vi bruker binærvariabelen, så har vi brukt totalkostnaden her ved at vi har ganget med behovet. Når vi ikke bruker totalkostnaden, men bruker korteste avstand i stedet for, så ganger vi med mengden.
Men da vil den restriksjonen her sørge for at mengden blir lik behovet, selvsagt. Så da ender vi opp med samme kostnad, ser vi. Og så hadde vi jo egentlig ubegrenset kapasitet her, men vi får jo selvsagt ikke muligheten til å levere fra noden, med mindre det oppretter en fasilitet i noden. Så vi har det samme som i sted, at i dette tilfellet, sum mengde levert fra node F til alle andre nodene, må det mindre lik Big M her. Og Big M er da egentlig et vilkårlig kjempestort tall. Men for vårt sitt vedkommende så er det tilstrekkelig å si at M er lik samlet etterspørsel totalt sett. Så hvis det opprettes en fasilitet i node F, så kan den altså dekke alle etterspørsel og gange med Big M her. Men hvis det ikke oppretter en fasilitet i node F, så er jo den binærvariabelen 0, og da kan vi heller ikke sende ut noen som helst mengder fra noden. Så dette her er da den restriksjonen som sørger for at vi ikke kan sende fra node med mindre det oppretter en fasilitet i noden. Og til slutt da, kravet om at det er noe gitt hvor mange fasiliteter som skal opprettes. Så her er da den formuleringen. Da har vi kuttet ut den vekta avstandsmatrisen vår. Vi trenger ikke den vekta avstandsmatrisen lenger. For vi har brukt mengden i stedet for her. Vi bruker altså ikke en binær variabel, men vi bruker mengden her i stedet for. Og så tar vi da mengden som blir levert, og det mengden som blir levert av en kunde må selvsagt være lik behovet. Så her kommer da den restriksjonen her, sier da at mengden som blir levert, her står faktisk at den skal være lik her. C21 skal være lik behovet på C22. Det er den her. Og så står det her at det som nå blir levert fra et lager, må være mindre lik kapasiteten på lagret. Og den kapasiteten får vi jo først hvis binærvariabelen er like 1, altså det blir opprettet et lager der. Og da har jeg rett og slett sagt at den kapasiteten er lik sumbehov. Vi har beregnet sumbehov her, på den blir lik 65, hvis vi skal dekke alt. Så da vil vi si at et lager, hvis det blir opprettet, kan da dekke alt sammen. Så da har jeg ganget rett og slett med 65 og den binærvariabelen her. Og da ser jeg at vi får 0 som kapasitet, med mindre det opprettes et lager. Og så har jeg da restriksjoner sagt at mengden som blir levert, summengde fra en node, må være mindre eller lik den kapasiteten. Og til slutt da at antall fasiliteter som opprettes skal være lik 2. Så da har vi løst det. Brukt den komplette avstandsmatrisen, både uten å bruke mengde, og da brukt vekta avstand. Eller har vi har brukt mengde, men da operert med korteste avstand, den komplette avstandsmatrisen her. Skal vi ta en siste variant av det problemet her? Vi skal nå løse dette her uten å bruke komplett avstandsmatrise. Vi skal rett og slett bruke bare bruke faktiske greiner. Og da bruker vi altså symbolet G her, og da skal vi bruke AFT, faktisk avstand. Så nå er det altså AFT vi skal bruke her. Den faktiske avstanden.
Og ellers er det da notasjonen som før, men vi har byttet ut binærvariabelen V med altså mengden FD, sånn som vi hadde i forrige eksempel her. Men nå skal vi bare bruke nettverket vårt, ikke den komplette avstandstabellen. Og da minimerer vi AFT ganger XFT. Da tar vi altså den faktiske avstanden, direkte avstanden fra node F til node T, ganger med mengden som blir sendt langs den greina. Så nå tar vi for oss, i den målfunksjonen her, så ser vi at summetegnet nå bare gjelder greinene. Vi summerer bare langs de greinene som finnes. Og vi tar da den faktiske direkte avstanden, ganger med mengden som blir sendt langs den aktuelle greina. Og det er jo akkurat det vi har gjort i nesten i alle eksemplene tidligere. Vi har sett på de eksisterende greinene i nettverket vårt og tatt mengden langs greina og ganger med avstanden langs greina for å finne total mengde avstand, for å si det sånn da. Så nå er det altså faktiske avstander vi bruker, og vi bruker mengde. Så nå er det altså med mengde. Og nå må vi ikke bruke korteste avstand, men faktisk direkte avstand. Så det vi nå skal gjøre da, det er å løse dette eksempel 23 her på tre ulike måter. Første varianten, da brukte vi den vekta avstanden, komplett avstandsmatrise. Det vi gjorde nå nettopp var å fortsatt bruke komplett avstandsmatrise, men bruke den korteste avstanden, altså ikke vekta avstanden, men da brukte vi mengden. Og nå skal vi bruke direkte avstanden, altså bare de eksisterende greinene. Og så skal vi bruke mengden. Og den målfunksjonen her, der vi bare ser på de aktuelle greinene, direkte forbindelsene, det er jo det vi har gjort som regel faktisk tidligere her. Og så det blir da greinene i nettverket vårt. Så vet vi at vi skal ha en restriksjon for hver node. Og dette blir da balanserestriksjonene. Det første leddet her er jo da, kan du si, beholdningen vår som vi får hvis vi oppretter en fasilitet her. Hvis UJ er lik 1, så blir det opprettet et lager, og vi får en beholdning. Egentlig ubegrenset, men jeg har sagt ganger med big M her da. I eksempelet så brukte de M lik 65, for det var total etterspørsel samlet sett. Så hvis det opprettes et lager, så får den en veldig stor beholdning her. Pluss det som eventuelt kommer inn fra alle nodene i eller fra alle greinene i nettverket her. Det burde egentlig stått F-element i G her i stedet for N, for å presisere at det er, vi bruker G her nå. Fra alle nodene, det som kommer inn til alle nodene. Det skal være større eller lik behovet. For dette blir da nettobeholdningen vår. Det som eventuelt blir opprettet som lagerbeholdning, pluss det som kommer inn, minus det som går ut, blir da nettoen som ligger igjen i lagret, og det må dekke behovet i noden, som er like etterspørselen DJ. Og den type restriksjon har vi jo også vært gjennom nå ganske mange ganger i eksemplene våre. Så dette er da standard balanserestriksjon, for å si det sånn. Og så til slutt da, nå har jeg sagt at antall fasiliteter skal være mindre eller lik 2, altså at vi i maks skal opprette P-fasiliteter her. Høyst P-fasiliteter skal opprettes. Og nå er vi altså tilbake til modellen sånn som vi kjenner tidligere. Vi har en tabell for greinene. Så her er jeg da rett og slett listet opp alle greinene, men bare i ene retninger her. Vi har tatt alle greinene i en retning.
og med kostnadene. Og så har jeg gjentatt det samme i motsatt retning, med bare med formler, slik at siste biten her er rett og slett bare å snu greinene motsatt vei og beholde kostnaden. Sånn. Så det er da, og her er da mengden som skal sendes. Beslutningsvariabelen vår x her. Da bruker vi mengden, og vi bruker altså de faktiske greinene her i nettverket vårt. Så i stedet for å ha 8 ganger 8 sånne binærvariabler, eller mengdevariabler, når vi bruker den komplette avstandsmatrisen her, når vi brukte den komplette matrisen, så fikk vi 8 ganger 8, altså 64 sånne variabler. Nå ser vi at vi greier oss med bare 40 sånne variabler. Så med den, når vi bruker faktiske greiner og bruker mengden her, så greier vi oss med 40 variabler i stedet for disse variantene her oppe som brukte 64 sånne variabler. I tillegg så har vi da selvsagt disse her 80 binærvariablene for om det skal opprettes et lager i en node eller ei. Og hvis det opprettes et lager i noden, så får vi altså ubegrenset kapasitet, for å si det sånn, som er lik total etterspørselen. Her har jeg summert behovet. Og hvis det ikke opprettes en fasilitet, så blir da kapasiteten null, selvsagt. Og her har vi da balanserestriksjonene våre, som sier det som kommer inn er jo da lik det som er i kapasitet, pluss det som kommer inn til noden fra mengden her, minus det som går ut fra noden. Og nettoen som vi står igjen med da, må da dekke behovet. Dette var balanserestriksjonene våre. Og målfunksjonen var altså å minimere disse her direkte kostnadene, direkte avstandene våre, med mengden. Så det var beregnet her nede. Her har vi tar kostnaden ganger med mengden og får totalkostnaden, for å si det sånn. Så det var målfunksjonen vår. Den skal minimeres. Beslutningsvariablene er altså alle disse med 40 mengdevariablene, og disse er 80 binærvariablene. Her har jeg sagt at H11 skal være lik H12. Her vi skulle kunne bruke mindre enn lik, men her står det lik da, at vi skal ha opprette nøyaktig to fasiliteter. Og at det som netto kommer inn til en node må dekke behovet. Det er da modellen vår. Og den modellen her har dere løst før. Kikk tilbake på eksempel 15. I eksempel 15 så hadde vi akkurat samme problemstilling. Det var riktig nok ikke dette nettverket, men det var det nettverket vi hadde fra eksempel 11 frem til og med 22. Da skulle vi jo dekke behovet i alle nodene ved å opprette lager. Det eneste forskjellen der er at i eksempel 15 så var det ikke ubegrenset kapasitet. Hvert lager hadde en gitt begrensning. Og det var heller ikke gratis. I eksempel 15 så kostet det jo å opprette et lager. Så i eksempel 15 så hadde vi med en kostnad her. Når vi opprettet et lager så påløpte også en kostnad ved å opprette lagret. Og slik at kostnadsfunksjonen vår bestod både av disse transportkostnadene her og kostnaden ved å opprette lagret. Og så beregner vi da summen av både transportkostnader og opprettingskostnader eller etableringskostnader og minimerte totalsummen. Og så hadde vi som sagt kapasitetsrestriksjoner for hver enkelt fasilitet, slik at vi hadde ikke en ubegrenset kapasitet her. Men formuleringen med unntak av målfunksjoner, der vi også i målfunksjonen hadde en kostnad for antall fasiliteter, er identisk. Og så dere kan faktisk løse dette eksempel 23 ved å bruke modellen fra eksempel 15. Den viktigste forskjellen i så måte er at i eksempel 15 så hadde vi en kostnad med å opprette fasilitetene. Og da trengte vi ikke den betingelsen her. Den betingelsen her som sier at vi skal opprette to fasiliteter, den er nødvendig
for at vi ikke skal få den helt meningsløse løsningen til å opprette en fasilitet i alle nodene. Så lenge disse fasilitetene her er gratis, så trenger vi den betingelsen her. Det at det er gratis å opprette fasiliteter her, gjør at vi selvsagt vil opprette alle sammen fasiliteter over alle notene. Så vi trenger den betingelsen at det er på forhånd gitt hvor mange fasiliteter skal etableres. For hvis de er gratis, så etablerer vi i dette tilfellet da 8 fasiliteter, og så får vi 0 i transportkostnader. For vi har lager overalt. Og det tok vi hensyn til i eksempel 15, ved at vi tok med kostnader med fasiliteter, og på dermed så fant vi på en måte det optimale antallet. Vi bestemte også P automatisk. Modellen vår sa hva den beste verdien på P skulle være, for at vi tok hensyn til kostnader ved å opprette disse fasilitetene her. I disse modellene her så aner vi ikke om vi har fastsatt P riktig eller ei. Skal det være 2 fasiliteter, eller er det mer lønnsomt med 3, for eksempel? Det aner ikke vi noe som helst om her. Vi har bestemt oss på forhånd at det skal være 2, that's it. Mens i eksempel 15, så var størrelsen på P egentlig en del av modellen vår. For at vi hadde med kostnaden i modellen. Det var ikke gratis å opprette fasiliteter. Og det var ikke ubegrenset med kapasitet. Det er at vi måtte også ta hensyn til det. Så eksempel 15 er altså, kan du si, langt mer omfattende enn eksempel 23. For der tar vi hensyn til at det ikke er gratis å opprette fasiliteter, og dermed finn, kan du si, den optimale verdien på P, hvor mange fasiliteter bør det da opprettes. Og vi har også tatt hensyn til at det ikke nødvendigvis er slik at et lager har ubegrenset kapasitet, at vi da tok hensyn til de kapasitetene som var. Så når det gjaldt eksempel 22 som vi hadde i forrige time, så sa jeg at det kunne vi strengt tatt løse ved hjelp av eksempel 16. Vi bare bytta ut avstandsmatrisa vår med den veide avstandsmatrisa. Nå sier jeg det at i eksempel 23 så trenger vi ikke gjøre noe som helst. Vi løser som eksempel 15. Vi trenger ikke å beregne vekta kostnadsmatrise. For den brukte vi jo ikke når vi brukte mengden som beslutningsvariabel. Og vi trenger ikke hele kostnadsmatrisa, eller avstandsmatrisa. Vi greier oss med den faktiske greina. Så hvis dere har løst eksempel 15, så er dere faktisk i stand til å løse det problemet her på samme måte. Så mitt råd er altså at dere leser gjennom eksempel 22 selvsagt, men at dere da knytter til eksempel 16, og at dere leser gjennom eksempel 23, men knytter det til eksempel 15. For dette her er nå altså egentlig da lik samme formuleringer som vi hadde i eksempel 15. Så det eneste at det ble veldig enkelt hvis vi på forhånd hadde bestemt P her til å være lik 1. Da var det jo veldig enkelt ved den, hvis vi skulle bruke en vektig avstandsmatris, at vi da bare laget en sum. Vi slapp å bruke en LP-modell hvis P er lik 1 her, så kan vi bruke den teknikken her til å beregne løsningen vår ved å for at vi slipper LP-modellen vår. Vi tar den bare en sånn enkel sum. Men slipper LP-modellen, det gjør vi jo strengt at ikke, for at her må vi bruke den komplette avstandsmatrisa, og da må vi først løse 36 korteste veiproblem. Så å bruke en komplett avstandsmatrise, det krever ganske mye forarbeid før vi kan begynne å løse. Her går vi på den faktiske greina og sparer oss disse her 36 LP-modellene med å løse korteste vei først. Så, som sagt, studer eksempel 23, bare les gjennom det, så dere vet hva det dreier seg om. Men dere har egentlig det verktøy som trengs når vi har løst eksempel 15. Så dere er i stand til å løse dette her
problemet her med den modellen i eksempel 15. Da tror jeg vi stopper nå.